Jeg tror det veldig mange pasienter som stiller seg spørsmål, og ikke bare pasienter, men befolkningen ellers også, om hvorfor det sånn at Norge så langt bakpå når det gjelder å ta i bruk nye medisiner, som redder liv, som gir bedre livskvalitet, og som rett og slett vil bidra til å styrke tilbudet til pasientene. Og jeg tror også det veldig mange fortvilte leger rundt omkring i Norge, som ser at det finnes et legemiddel som kan gi mine pasienter et bedre tilbud, som kan redde liv, men som de ikke får lov til å ta i bruk. Så måten vi gjør dette på i Norge fullstendig utdatert. Det fungerer ikke. Og det viser jo også tallene som sier at vi sen med å ta i bruk nye medisiner. Så vi ønsker å endre hele dette systemet og fremmer forslag om det på Stortinget nå, og håper på at vi skal få med oss et flertall til å sette i gang den jobben.